I Grimstad bor Odd-supporter Alexander Almvik. Han jobber som bibliotekar på Grimstad bibliotek. På grunn av sitt engasjement for Odd ble han kåret til årets supporter. Altså, det umulig å ikke tenke på Odd også når jeg på jobben. Selvfølgelig må jeg tenke på jobben også. Det første prioritet når jeg her. Skal du se hvilken bok har du tenkt på? Arn Tempelridderen. Ved siden av å være bibliotekar legger Alexander ned utallige timer med frivillig arbeid for Odderne. Han har blitt så glad I klubben og miljøet rundt at han verdsetter dem høyere enn familien. Jeg glad I de også. Veldig glad I de, det skal det ikke være noe tvil om. Men jeg tror de skjønner hvorfor jeg kommer fram til det jeg sier. Ja, og det alt først. Det alt først. Uten tvil? Uten tvil. Uten tvil så alt først. I dag det klart for ny hjemmekamp for Odd. Da gjør Alexander som han alltid gjør. Han sykler flere mil til stadion I Skien. Klubbens spillere legger også merke til og verdsetter dette. Klart supporter de fotballspillere lever av. Uten de så kunne vi ikke hatt det her som levebrød og... De skal vi ta vare på. Spesielt en mann kanskje som syklet til hver eneste hjemmekamp. Det rett og slett imponerende. Det høres ut nesten ut som at han trener mer enn det vi gjør. Så det setter vi pris på. Nå har han fått sitt eget bilde på stadionet her, og det fullt fortjent. Altså, noe av det fine med å være en del av Odderne at du har alltid noe å se frem til. Uansett hvordan du har hatt det tidligere, om du har hatt en dårlig uke eller en dårlig måned eller hva som helst, så har du alltid en kamp å se frem til, du har alltid en sesong å se frem til. Det gjør det at livet må alltid gå videre. Timer før kampstart samles Odderne på Fort Falken. Her bygger de opp stemningen sammen før kamp, og Alexander bytter til sitt velkjente kampantrekk. Uansett hvilken by vi I, og du går rundt I gatene, så treffer du på Alexander med alle skjerfa, og det kjempegøy. Han en utrolig positiv og engasjert og inspirerende person. Her hører jeg hjemme. Det mitt egentlige hjem. Men jeg tror ikke på det at det hjelper noen også. Det så jævla negative. Det å vinne og tape to forskjellige verdener. Det det ikke noe tvil om. Var ikke bra det? Nei, men... Det en ny sjanse til helga. Ja, det tar det. Har vi der?